I dette kurset så skal jeg dra deg gjennom ligningspapirene. Jeg skal fortelle deg litt om de ulike problemstillingene som i denne selskapsformen. I tillegg så skal jeg gi deg en del knagger å henge ting på, som gjør at når du har sett dette kurset her, så tenker du bare «Yes! I morgen skal jeg begynne å ta årsoppgjør for ansatte og selskaper».